Hjertelig velkommen tilbake til mitt navn, Vittan Norvind. Og i dag så spiller Swag Games sammen med Kind Place og Mitch the Captain. Hei, hva er det, Mathias? Hold kjeft! Ok, Kaim, har du noen bra plasser du kan dra, eller? Nå må du følge etter meg, da. Ja, ja. Jeg har en sånn decent rute på den mannen her. Ok, nå tror jeg... Mitch, spring! Spring, Mitch! Hvor da? Mitch til prinsess, spring! Så følger jeg at vi måtte... Ok, bak deg! Spring, spring! Vi kan rekke han! Åh, men det er duden her, han duden her skal jeg drepe. Jeg booster deg. Ja, kom igjen. Jeg feiler. Ja, det fyller jeg litt, det går bra. Jeg skal Costa Blanc, eller hva heter det, en eller annen spansk fyr. Costa Blanc. Costa Blanc. Oi, det er en bak meg. Ja! Ja da, kom igjen! Ta han! Ja! Ja, get ready! Jeg bare, her ble jeg... Den var så stokk... Åh, din luring! Nei, kødde du det? Det var da tid til jeg lenger. Jeg hadde pants fra før. Ta han. Ikke på da, kompliserte pants eller noe. Ok, sweet. Ja. Da har vi i hvert fall fått et greit start alle sammen, det er greit. Jeg går bort hit, det er en tid du er borte. Kom hit. Ok. Det høres som en bestemor. Da sier jeg. La meg klipe deg på skinnet dine. Jeg har gullsvei, jeg tror ikke det er noe bedre. Du kan klippe i hvert fall. Ja. Hvor var det du gikk? Nei! Ha, du døde ikke? Nei! Nei! Ok, jeg kommer! Nei! Kommer. Slapp på! Nei! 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 Sykt jobb at jeg gjorde det der. Kødder du? Ja, vi er på ny runde. Og hva er med sluttet du? Ja, jeg sorry. Det var mest komiske døden jeg noen har sett, altså. Sånn skjer. Oi, du! Han din der, slå meg. Oi, stop it! Ok, hvor dro Kaim? Jeg vet ikke. Ok. Kaim er bare... Ja, det er dritt med folk her, da. Hei! Hvor ble du, Kaim? Du ble uttaget. Mitch, hvor er du? Jeg kjører deg. Er det 50 folk her? Hei. Gi den meg, inn til meg. Jeg droppet den. Der da, takk. Ta den. Spring! Ta den! Hvor er det da? Boost! Vi er på flyplassen da, Nå går vi til midten. Jeg har ikke pila. Ikke råd heller. Spring! Nå er vi i midten. Ja. Men jeg kan ikke... Nei! Spring! Nei, lag back! Spring! Jeg løper! Nei! Åh, duden her! Hvor er den? Jeg må ta skrive med en dude først. Jeg er ved den. Ja! Nice, dere! Sånn, jeg måtte bare ta en skrive. Jeg tok grisen! Har støff med den. Åh, vi tar han! Skal du ta han? Okay. Ja, men jeg trenger bedre. Har du noe annet shit, liksom? Nei. Han skriver... Ey, Mitch, ikke la deg lure! Det kan være at han ikke er fan. Han bare lurer oss. Han er en... Spring! Nei, for da skriver han igjen. Han lurer oss bare. Spring! Hvor er det nå? Nå skal jeg komme til dere. Si hei. Han skal beskytte deg, Kaim. Ok, men fikk fint noe annet, Swag Air, Mitch. Ok, han kommer! Han kommer! Spring! Oi, han kastet sverdet. Nei, han bare lurer oss. Han har et annet sverd. Så tar han drap meg. Ja, se. Hvis jeg kaster litt sids, han. Åja. Ja, han har et annet sverd. Skal ta det? Åja, ok. Ja, meg da. Å, takk. Hvor er det nå? Jeg er spawn nå. Vi går til spawn, gå til spawn. Fire. Du, Norvin, her. Der, takk. Og der, og jeg vet ikke, trenger du boots også? Rutt ut av fire, da! Jesus Christ, han driver og wrecker meg her! Damn! Jeg ville bare si hei! Ta den her, Norvin. Ja, takk. Boost meg. Ok. Du er litt langt unna da. Men ok, det går fint. Du er kjempe langt unna, du. Nei! Jeg fikk et hit. Jeg hoppet over flammen! Kom igjen, Mathias! Oi, det er en her, jeg tar han i stedet for. Du tar han.
Oi, jeg er bak også, ok. Og der, du, bak eller hva, har han som... Oi, jeg har ikke... Sant, jeg hadde ikke råd, jeg. I'm Simpex. We are going hjelp. To take him. Jeg trenger hjelp. Hvor er det? Ok, jeg går til Mitch, jeg går til Mitch. Jeg tar det. Åh. Kommer igjen noen død? Wow. Holy shit. Ok. Vi må bare teamlet opp her. Ja, med da. Kom. Oh, nice. Hei, Kaim. Han er bare med for bare å være søtt, han. Hei, Kaim, play. Åh, det er så mye nice. Ok, kom, Noravind, kom. Han kommer. Ja, hvor er han da? Bak her. Åh, han skal det forbilde, PP. Takk. Det er bra, han sier til meg, jeg blir wrecka av han, og han sier til meg, du er mitt forbilde, PP. Det er sånn, ja. Nice. Vent da, jeg så ikke helt hvor han løp. Han er her. Ok, vi tar han. Men, boost! Tom! Han skjønner han er screwed, liksom. Kom igjen, vent da. Skal jeg skrive deg boost, Mathias? Så. Ja. Nei, vent da. Du skiter en pil. Jeg gikk Kaim boost. Ja, og så skal jeg gjøre det. Åh! Nei! Hadde jeg ikke feilet. Ok, nå har han en støkk. Oi, nå slår jeg dere. Herregud, tre timer. Kom igjen! Boost meg! Jeg trakk deg nå, kom igjen! Boost! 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 Hallo, Akbar! Boost! Dere er langt foran nå, her! Boost! Ja! Du eier i PvP, bror. Det var fire, da. Boost! Nei, jeg føler jeg smekker oss alle, da. Boost! Boost meg! Står du bare og smekker meg? Du, jeg har en del sverd. Hva er det dere har av beste sverd? Sten. Du, jeg har... Nei, gull er vel sikkert like dårlig. Wait. Nei, men... Touch right. Åh! Hvorfor da, da på dette viset? Du, hei, her. Også... Ah, takk. Men det har... Åja. men... Du skytter. Jeg spanker han. Spank han, tror du. Det er ikke sånn her du spiller eske, vet du. Spank. Det er ikke sånn her du spiller eske, vet du. Spank. Spank. Daskepinne. Daskepinne! Jeg har. Kom igjen, slå han! Daskepinne! Det er det sykeste. Hvis ikke du tar en titel her, så blir du døde, da blir jeg lei meg, altså. Du må kalle denne videoen for dasket til døde. Dasket til døde, her må jeg ta. Det er så bra. Nei, kom du på den. Hjelp meg, Mitch! Jeg kommer og booster deg! Boost! Ok, da booster jeg begge to. Hjelp! Den der! Ta han! Ta han! Ja da, det er så bra. Herregud. Ok, da... Du, gutta møtes her. Ok? Ok, fellesmøte. Ok, okay. Kom litt nærmere. Ok. Ja, Allah Akbar! Allah Akbar! Jeg skjønte det skulle være et eller annet. Jeg står her, jeg ser den der, men jeg vet helt til det, så det går bra. No worries. Jeg mistet mer, faktisk. Hvis jeg får meg en liten fisk. Jeg mistet en del her, faktisk. Hva slags chaseplate er det, gutta, er du? Hæ? Jeg har chain her. Ja. Chaseplate. Det er vel ikke noe, så det er veldig sånn masse litt mat. Er det det samme? Ja, ok, vi trenger mat. Det er samme... Ja. Du, jeg har chain legging. Ja, det er det samme. Ja. Første mat til å få fisk. Nei, chain og gull er to kjeler. Første mat til å få fisk. Ok. Ja, jeg prøver. Jeg venter jo her, men det skjer jo ikke. Kom. Men jeg ser en sverm. Åh, nei! Jeg fikk fisk! Nei! Ja da! Nei, ikke noe fucking fisk! Jeg vil ha fisk! Jeg vil ha torsk! Torsken lange! Har du torsken? Sett torsken! Kom igjen! Hvem blir neste? Kom igjen! Få fisk! Kom igjen! Vær så snill! Please, Gaben! Kom igjen! Please! Jeg får den! Nei! Joks! Boost! De skal! Skal bombe deg til døde! Boost! Oh god! Da er det team, folkens!
Sånn, rifle snart. Hvor er du han? Hvor er du han, Kam? Der er team. Hvor er du? Der er du. Oi, nå kjem, må jeg legge. Kjem, kjem, kjem. Jeg kommer. Åja, ah, dere smekker. Jeg må pile, på han. Ok, bare gå tilbake. Det er rifle snart, bare gå tilbake. Nei, men vi må ta dem. De er litt lavere. Jeg har tatt sånn 5 pil på dem. Åja, såpass. Det kommer noe. Fighter du han, du? Nei, jeg driver og løper etter dem. Men de kan sikkert gå på dem. Ja, men ikke, gjør det. Bare kom tilbake til midten. Vi er i midten din nå. Så de får bare komme til oss, for de refill nå. Om noen sekunder. Ja, jeg fikk han ganske bra med loaden her. Ja, det er refill nå snart. 3, 2, 2 1, 1, 0. Damn, boy! Det var ganske en dia. Jeg også. Og to dia. To dia. Nei, jeg fikk den her. Mitch, ta den her. Nå så fikk jeg en iron chest plate. Nei, jeg fikk bare egentlig titte meg selv. Ja, geil, skriver han. Ja, geil! Ja, geil. Ja, deilig! Deilig, ja. Oh, ok, vi må prate Kaim. Kaim. Jeg antar at de er borte her et sted, og driver og... Ok, jeg kommer, vent da, kjem. Det kan ikke si nice, really, når de også er team, da. We are pro. Proer than ever. Boost. Satt, boost! Nei! Ikke si, vær still. Ok, så jeg beklager, men skjermkortet mitt krasja. Det var en veldig bra recording, og jeg skulle gjerne hatt noe mer. Men så skjer når skjermkortet krasja. Jeg snakker Kaim og Mathias fortsatt, for at de er fortsatt i gamet. Mens i tipsen etter å se på videoen, du fikk igjen en like, du får kommentere og abonner, og så snakkes vi neste uke. Grunnen hvorfor jeg ikke har med hele videoen eller recorden ny, er for at jeg skal på ferie. Jeg er på ferie nå, men det her er liksom pre-recording, men da må jeg jobbe ganske hardt, og da er det sånn som skjer egentlig. Så yes, en sitt tusen hjertelig takk for å se på, så snakkes. Ha det bra!